Gode landsmøte, legg ifra deg papira og prøv å føle litt. Du er en ung enslig mor med tre små unger. To er i skolealder, men minstejenta som går i barnehagen kan også være med på skolebussen, takket være sine to litt eldre søsken. Matpakker puttes i sekker, og unga sendes i vei åt bussplassen. 200 meter lytt dem gå for å komme dit. Du står i vinduet og vinker, mens du ser at de forsvinner rundt svingen ved skogklynga som ligger mellom huset og riksvegen. Ikke før er unga ute til å syne, før det går et kaldt grøss nedover ryggen på mor. To ulver står midt på gårdsplassen, der unga akkurat gikk. I løpet av neste minutt kommer det flere, og snart er nesten 10 ulver samlet utenfor. Hva gjør du? Hva føler du? Hva kan du gjøre? Du er ute på med hund for å trene. Du bråstopper til at det skriker fra turkameraten. Ut fra skogkanten kommer hunden i vilt sprang imot deg. Rett i hæla kommer et stort grått dyr. Ulv, hva gjør du? Hva føler du? Hva kan du gjøre? Du står som stivne, men i det hunden passerer deg for å søke ly, kommer raseriet. Så all kraft sparker du det grå dyret som har bråstoppet bare halvmeteren fra bena dine, i huet. Med flekket tenner trekker den seg noen meter unna. Hva nå? For noen år siden så vedtok Stortinget at ingen skulle føle seg utrygg i Oslo. Jeg regner det som en selvfølge at det også skal gjelde for dem som bor noen stenkast lenger unna slottet. En kan kanskje tro det, men disse historiene er ingen fri fantasi. Ingen Mikkjel Fønhus-roman. Jeg kjenner småbarnsmora. Jeg kjenner han som trener med hunden sin. Og jeg kjenner bæreplukkeren, tømmerhaggeren, skoleeleven og pensjonisten. Vær så snill og hjelp oss å få opp øynene på folk. Vær så snill og gi oss et sted å bo der vi kan føle oss trygge da vi er utenfor huset. Og til vi når dit, lytt vi ha noe som hjelper oss å føle trygghet. Vi har både vært genierklært og idiotforklart. Men vi vil at Senterpartiet skal jobbe for å få løvliggjort pepperspray. Og da mener jeg ikke slik etterligninger som brukes mot overfallsmenn på Karl Johan, som er løvlig i dag. Men kraftigere skyts som brukes mot blant annet grizzlybjørn i Kanada. Støtt resolusjon trygghet i nærmiljø, side 49 og 50 i resolusjonsvedlegget, og gi oss en mulighet. Kjente de følelsen vi som ulv på trappa lever med, bør det være lett. Gjorde de det ikke, ja da får de bare tro på oss og støtte oss likevel. Ingen ønsker å kute rundt med børsa på ryggen hele tiden. Takk. Da er det nummer 300, Johan Daniel Hetta, deretter nummer 8, Ivar B. Prestbakmo.